drømmer du om sol, sjø og en flott fritidsbolig I idylliske omgivelser? Da har vi nå en unik mulighet på Veiholmen. Angelhus Naustet en kjempefin fritidsbolig med toppeliggenhet på ytterværet med båtutlegg og knollutsikt. Den har en koselig stue med eik skipsgulv og utgang til terrasse. Trivelig kjøkken med flis over benken, opplegg for oppvaskmaskin og plass til spisebord. Flott flislagt bad med varmekabler, dusjkabinett, WC og pen innredning. Det også eget toalett I andre etasje. Det totalt tre romslige soverom, en koselig loftstue og terrassen har kjempefin utsikt mot Vågårdbrygga. Beliggenheten unik med gode parkeringsmuligheter og nyere standard. Vil vite mer om eiendommen? Ta kontakt med Tina Haltbakk på 416-41933 eller tina@viseiendom.no.